Freddy, i dag så må du finne fram treningstøyet, for du skal møte vår venn Eugene, tolk og danser. Han driver et lite ukrainsk dansekompani, og du skal trene med dem. Lykke til! Skal vi se først hvordan gutta, proffa, gjør det. Jeg jo dødsflinke. Se på dette. Det ser jo veldig gult ut. Det helt rå. Det jo bare summa beundring. Jeg gruer meg jo til jeg skal prøve det. Nå som Eugene og danskompani har vært så greie å trene med deg, så synes vi at du skal uttrykke din takknemlighet til dem og til Ukraina som fotballnasjon. Du skal vise alle dine følelser som du har overfor dem gjennom dans, gjennom de trinnene du har lært i kveld. Lykke til! Værst at jeg nervøs, at så danser foran tre karer jeg aldri kommer til å se igjen. Very good. Bra jobba. Jeg dreier seg det.